Ok, gutta. Back with it, da. I dag så sjekker vi ut noe nytt på YLTV som jeg ikke har hørt om før. Kornik. Ordentlig Kornik. Og Rexen. Ok, med låta Mammasen. Jævla Mammasen. Fransk-norske Kornik er et navn de har fulgt med på en stund, sier YLTV, som vi aldri har hørt om, gutta. Føler dere 25-åringens låt om å ikke ta seg selv så høytidelig? Det er jo det norske odelendinga all about, så jeg er enig i det. Det blir spennende å høre. Men ok, gutta, vi sjekker ut det her. Null tid, null tøll. Skrrr! Jeg er bare en liten mammasen. Hvem er du? Hver dag kriger for en lønn. Ta ball og shoot. Vitamin from the sun. Og litt takk for kopp. Ustabil som faen og løn. Jeg støkk i loop. Vinner i lotto. Rett inn i konto. Legger i fond og litt i krypto. Jeg er bare en liten mammasen. Dette her er ikke langt unna å være en kaos banger. Beaten er fire. Det eneste jeg kanskje ikke likte var den vokalgreia i refrenget. Men selve beaten er kaos. Og det er spennende. Og det er fire. Musikkvideoen er kanskje bittelitt tørr. I forhold til hvordan låta høres ut som, og hvor morsom det er, så synes jeg videoen kanskje ikke var så morsom som den burde ha vært. Og var litt tørr. Men ok, samme. Vi fortsetter. Jeg er bare en liten mammasen. Hvem er du? Hver dag kriger for en lønn. Ta ballen og shoot. Vitamin from the sun. Og litt takk for kopp. Du stabil som faen og løn. Jeg støkk i loop. Vinner i lotto. Rett inn i konto. Legger i fond og litt i krypto. Vinner i lotto. Det er banger. Det er fett. Det er dritt. Legger i fond. Litt i krypto. Jeg er bare en liten mammasen. Hvem er du? Hver dag kriger for en lønn. Ta ballen og skjøtt. Vitamin from the sun. Og litt av god fra kopp. Ustabil som faen og løn. Jeg stekker. Men jeg skjønner ikke hvordan låta handler om å ikke ta seg selv seriøst da. De der lyricsa gir jo ingen mening egentlig. Folk kjøper litt av god på Coop. Men det er fortsatt fire da, så jeg skal ikke lyve. Det er fortsatt et eller annet som er mad fire her, faktisk. Kompis! En ordentlig mammasønn. Men jeg synes det var mye, mye fett her, altså. Jeg synes det var jævlig mye fett her. Beaten var fire. Flows var fire. Heftig hook. All that good shit. Det eneste var kanskje at videoen var litt tørr. Og så, det er litt personlig da, men den der vocal-leaden i refrenget. Jeg tror låta hadde blitt en del fetere hvis det var bare en synt da, en annen lyd. Melodien er fedt, men jeg var jævlig sånn pipete fucking vocal-greie. Men det er sånn småting her og der, men det er banger, ass. Det er banger. Med riktig promo, folk skal føle den her. Alle går av folk skal bange den her hvis de hører den, jeg sverger. Så vi passer gutta likes, 1000000%. Godt jobba. Det er for å være, jeg tror jeg er første på YLTV, så var det jævlig bra. Veldig bra. Vi skal komme oss. Den som skriver mammaen din er så kul for å ha blitt med i videoen. Jeg føler en low-key diss der. Hvordan vet han hvem som er moren hans egentlig? Den som skriver kreftfremkallende tekst. Jeg vet heller ikke om det er kompliment eller diss. Den som skriver forfriskende. Og jeg er litt enig. Dette var litt annerledes. Selv om jeg har hørt lignende ting før. Så var det noe fresh med det. Og så var det en hater på slutten, tror jeg, som sier han glemte å rappe. Men jeg egentlig ikke vet hva det betyr, hva med glemte å rappe. Han rappet jo en del, og sang litt, som alle gjør. Jeg synes det var spa i hvert fall, jeg synes det var fire, altså godt jobba. Ok, gutta, jeg tror vi avslutter det her. By the way! Jeg har laget splice.no for ny PC. Jeg tror ikke vi får ny PC, men det er cirka 7 dager igjen av splice.no. Gå inn, pass en broder litt lags.
Og så skal jeg øppe produksjonen til helvete. Jeg har fått Nishu med, jeg har sendt melding til Nishu, de skal hjelpe meg. Og så skal jeg få noe heftig lys, neon i bakgrunnen. Kanskje green, jeg vet ikke, det som er spa skal jeg gjøre. Målet er å få mye bedre kvalitet enn fucking Raza og SA og Luck the Geek, ok? Skal vi blæste gutta. Men ok gutta, vi avslutter der. Pass my likes, pass my subscribes, comments, all that good shit. Så snakkes vi på!